telefonen som er sjøsyk fiolin. Er det noen som ringer til meg? Når jeg dreier på telefonen så det piper i din. Er det jeg som ringer til deg? Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. For det piper i brannsirener, og det piper når det er kaldt, og i magen til en lasaro. Og det piper i prøvebildet, ja, det piper overalt. Hei på deg, Ludvigsen. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. Men nattelefon er en fin ting å ha. Det vet vi selvfølgelig begge. En ting vi kan gjøre, vi tar tak i røret og slenger den rundt som en slegge. Telefoner skal ikke pipe slik som fløyter på land og skip, eller søte små mus i en krok. En dag jeg tok telefonen, for jeg hørte det sa pip, var det kanarifuglen jeg tok. Hallo,